komme litt kjapt innpå i denne luka her og snakke om strøm. Hvordan du kan spare strøm. Det er vel snart ikke et eneste råd som verken er brukt eller nevnt på sosiale medier og så videre. Men for noe se da. Jeg synes i hvert fall at følgende er veldig fint. Vi er i en tid nå der vi begynner å bli ganske begrenset igjen. Og må passe oss veldig, så de du da har i din nære omgangskrets, såkalt kohort, hvis du da går sammen om at alle kjøper hver sin mat, men da blir enige om at du har middag hos hverandre, så kan det være veldig, veldig hyggelig. Det er veldig sosialt, det er bra for psyken, og ikke minst det å kunne da spare på strømmen og kose seg sammen, og ha litt god samvittighet for at nå har kokeplottene stått på fullt, og i morgen et par-tre dager etterpå så skal ikke det brukes. For da er du der borte og spiser. Så rett og slett, kjøp mat sammen, men lage det hos hverandre. Det er veldig koselig altså. Ja, det er utrolig hyggelig. En annen ting er at det å dusje, det er rett og slett å ta på favorittmelodien din og dusje så lenge den varer. Så lenge ikke det er en sånn lang rekviem som da foregår i 10-12 minutter, så er jo da en god favorittlåt. Den varer jo gjennomsnittlig mellom 3-5 minutter, og da får du gjort ganske mye på den tiden der. Det er tipset jeg hørte på P7 julekanalen faktisk, ja. Men hvis du sa noe god, så jeg bringer det videre. En annen ting er jo å slå av ting når du skal bruke ting som da tar mye strøm. Og så de minuttene og den halvtimen som du da lager mat, så kan du jo skru av varmen for eksempel. Når du har brukt ovnen, så kan du la den stå oppe så varmen går ut, sammen med oppvaskmaskinen. Og ikke minst det der å vaske klær og ta oppvaskmaskinen, samle litt opp og da kjøre det på etter klokka 10 på kvelden og før klokka 5 eller 7 om morgenen, det kommer jo litt an på. Men natterstid så har det vist seg at da er strømmen rimeligere. Nå er det jo sånn at vi skal få litt kompensasjon og støtte, og det synes jeg er veldig fint. Men det er jo ikke før neste regning, så ja, kanskje vi kan bruke noen av rådene. Og har du noen, så må du gjerne skrive det i kommentarfeltet. For dette her, det er bra, vet du. Kos deg sammen, spar strøm, og ikke minst, favorittlåt, speilmusikk. Speilmusikk som du er veldig glad i. Å snakke om det å ha på den favorittlåten, våkna den om morgenen. Her en annen luke av det. Og ikke bare det å ta og høre favorittlåten din i dusjen, men både før og etterpå, hvis du har på musikk som du er veldig glad i, så klarer du ikke å la være å bevege deg, og det får jo opp blodsirkulasjon og varmen i kroppen. Så ja, musikk er også veldig høyt på lista. Ok? Håper det hjelper. Ha en fin dag. Så ses vi i morgen. Ha det godt så lenge.